Forestill deg en reise under jordens overflate, langs isbreende spor gjennom millioner av år, til de høyeste fjelltoppene på et øyeblunk. Verden er full av natur som kaller, historier som bør høres, steder man burde besøke. Steder utenfor rekkevidde, inntil nå. Tenk om du kunne ta del i klodens historie, uansett alder, bosted eller fysisk begrensning. Tenk om du kunne være overalt, når som helst. Tenk om du kunne befinne deg i en annen tid, når som helst. Velkommen til GeoVR, et virtuelt virkelighetskonsept som åpner jordens geologiske historie for et helt nytt publikum gjennom bilder, illustrasjoner, lyder og teknologi. Geologi er nøkkelen til å forstå hvordan vår klode har utviklet seg. Verdens geoparker er en utømmelig kilde til kunnskap og refleksjon. Det er en stor verden der ute. GeoVR vil gjøre den mindre, og vil åpne helt nye muligheter for læring, opplevelser, interaktivitet og teknologibruk.